Tenn lys for hvert lille mørke sted. Et nyfødt håp kan bringe tro på at noe vakkert snart kan skje. En fin jul er jeg bare glad. Jeg gleder meg til å være sammen med julenissen på julen. Og gode venner. Det hadde ikke vært noe koselig hvis noen kjefta i jula. Ikke vær slem mot hverandre. Ikke drepe noen. Hvis det hadde vært en som ikke hadde vært noen å feire jul med, hadde jeg tatt med en hjem til oss. Finnes håp i stjerneskinn.